kanskje kommer kongen hit til middag nå i dag. Vi har dekket på perrongen med god mat av alle slag. Mayonnaise og gåselever med rødbeter og løk. Det beste skal på bordet med kongen på besøk. Kanskje kommer kongen, kanskje ridende til hest. Hesten skal få smell bongbongen, for da passer hatten best. Kalkun panert med hummer, små glass med artig sjokk. Knudsen kan servere, og Ludvigsen er kokk. Når vi kommer til desserten, får vi drops med karamell. Det er ikke bra for tenner, det er best vi tar den selv. Kanskje kommer kongen i en bil med stram sjåfør. Han kan blåse opp ballongen, slik sjåfører alltid gjør. Men kanskje kommer ikke, all vår oppdekking til tross. Det gjør ikke så mye, for da blir det mer til oss. Ja. Kanskje kommer kanskje.